Rundkjøringen. En rundkjøring er som livet selv. En nervepirrende runddans med komplikasjoner. En hula hoop. En berg-og-dalbane. En smultring. Det er et hull med smult omkring. Men heldigvis finnes det veier både inn og ut av denne rundkjøringen. Ja, det finnes alltid en utvei. Den er som livet, rundkjøringen, på så mange måter. Den er en slags logistisk genistrek som ingen forlater umerket. Et knutepunkt er den. Et veiskille. En abbor og en krokodille. Og i rundkjøringen, som i livet for øvrig, er vi alle avhengige av å kommunisere godt med hverandre. Det er ikke rom for misforståelse. Det kan bli fatalt. Ei heller av dårlig tid. Man må ta seg tid i rundkjøringen. Og i livet. Ellers så går man glipp av muligheter. Ikke minst må man gi tydelige signaler til dem rundt seg. Som når man blunker ømt og flørtende med bilens aua, slik at de andre trafikantene, skråstrek medmenneskene, vet hvor de har deg henne. I livet, som i rundkjøringen. Hei, kjekken! Blunk, blunk. Jeg har tenkt meg bort dit, jeg! Da svarer kanskje han. Greit. Da sakker jeg litt av på farten her, slipper deg frem. I Sverige heter rundkjøring rundell. Ulf Rundell.